Hei! Og hjertelig velkommen til kveldens spillefilm. Ja, kveldens spillefilm er for du som liker litt ekstra hopsi-heisi og fyri-peisi. Ja, som vi sier hjemme hos meisi. Kveldens spillefilm er tysk og ble laget i 1900-blue. Jeg skjønner ikke hvorfor det skal være så stor greie, det greiene. Mellom Anna, den vi skal se nå. Synes du var fint, Fri? Da gjenstår det bare for meg å si at hun øyne seg. Synes du var fin, mener du det? Ligger du og fantaserer med noe, Terje? Vi trenger nye takstoler. Som takstoler. Du holder dritten ute og den gode varmen inne. Mot regn og uvær er takstolene alltid der. Ordentlig håndverker det der, altså. De kunne virkelig hamre løs det der.